vi skal nordover i landet. Enorme mengder sild har sørget for at valen har funnet sitt paradis i Vesterålen. Dette kan gi ny giv til turistnæringen, som venter stor pågang fra utenlandske turister. Først er det tilsynelatende dødt hav ute på Andefjorden i Vesterålen. Men så, plutselig kommer de opp og viser ryggen sin en etter en. Og før vi vet ordet av det, er vi omringet av hval fra alle kanter. Det er fantastisk når du har så mange dyr som sover i lag, og så de leker og spiser sildene her i fjorden. På vår tur så vi om lag 300-400 hval, og alle disse har kommet hit av en enkel årsak. For 3 år siden bestemte silda seg for å bruke Andefjorden som sin gyteplass. Det betyr at kanskje vi kan ha sånne dyr her i Andefjord i løpet av de neste 18-20 år. Dette lover godt for turistnæringen, som har all grunn til å være optimistisk. Når så jeg ser at vinter 2012-2013 blir en stor suksess for Andenes og reiselivet i Andøy kommune Vesterålen. I fjor besøkte turister fra over 30 nasjoner hverland i Andefjorden. Det er noe som blir også litt emosjonelt når de ser hverandre. Jeg har sett mange personer som gråter. Og det er kanskje fordi de ikke har sett et dyr som er så stort og i sitt eget miljø.